Hei sånn sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny oversiktsvideo med meg her i dag. På tirsdag så kom det ut en veldig stor oppdatering til The Sims 4, og jeg tenkte at vi her skal gå gjennom steg for steg hva som kom, for det kom veldig mye nytt som da kom en gratis oppdatering til The Sims 4. Så det aller første jeg skal vise dere at det har kommet en helt ny kategori på klær. Så hvis vi da ser bort til seg, så ser vi da at det har kommet en som heter varmt vær, og så en som heter kaldt vær. Hvis vi da går inn da på varmt vær her, så ser vi da forskjellige ting vi da kan bruke når det da varmt ute. Og som dere også ser her, så har det også kommet opp et eget filter for varmt vær. Og samme er det da på kaldt vær. Det har da kommet nye ting her. Du kan da for eksempel gå inn på topper, hele kroppen og bukser. Så det er egentlig veldig smart at du har gjort det sånn i forhold til da pakka som snart kommer. Så det neste jeg har lyst til å vise dere det jeg synes det kuleste med denne oppdateringen her. Det har kommet glasstak. Nå det kanskje litt dumt at jeg da har en vampyrsim for å vise dere her, men vi håper at det går bra til hun ikke brenner ihjel av det her. Så når du da kommer da inn i byggmodus, så går du da inn på taket for å da legge tak først og fremst. Det er viktig. Og så for å da få glasstakene, så velger du da takmønstre, så vil du da finne forskjellige glasstak nederst her. Så hvis vi da for eksempel bare da går helt opp her, og så går vi da for eksempel på den her, så ser vi da at da har vi fått et glasstak over her. Hvis ikke det her kult, så vet ikke jeg hva du synes kult. Og det egentlig veldig mange forskjellige som kom her. Den her synes jeg var utrolig fin. Og så har du den her da. Så har du bare en som ren glass. Den også egentlig veldig stilig. Den her litt mer utsmykket. Den også innmari fin. Så den veldig for seg gjort den her. Og det som også veldig stilig, hvis du nå ser under her, så ser du da skyggene fra det taket. Og til sist så kom den typen her. De kommer også i flere forskjellige farger, så du har litt å velge mellom her. Jeg vil bare vise dere litt nærmere det her med skyggen og sånn. Det utrolig stilig at de har lagt til det her. Det bare helt fantastisk stilig. I byggmodus har de også lagt til noen nye frøpakker som du kan kjøpe i byggmodus. For vanligvis så må du da gå på enten PC-en eller telefonen. Det er enten eller så er det begge deler, jeg husker ikke helt akkurat nå. Men i alle fall, de har da lagt inn da, sånn at du da kan kjøpe det herfra. Den kattemynten her det veldig viktig at du må ha katter og hunder for å kunne bruke eller kjøpe. Men så de andre her for eksempel startblomster, det da en enkel pakke med startblomster som du da kan bruke. Og så det da startfrukt som du kan bruke. Og starturter har du lagt inn. Og startgrønnsaker. De har også lagt inn noen sånne bondepakker, og det tenker jeg kanskje kan være et hint om en ny pakke. Fordi de har spurt på Twitter hva folk vil ha. Men der må du være på nivå 7 av hageferdigheter for å kunne låse opp. Så det da 4 forskjellige pakker som du da kan låse opp. Det da de 3 her. Den med blomster og frukt, og grønnsaker og urter, og uvanlige planter som da låser opp på nivå 7 i hageferdigheter. Og så det da den sjeldne planter her som da må være på nivå 10 i hageferdigheter for å kunne låse opp. Så du finner da de under da kjøpemodus, og så går du da under aktiviteter og ferdigheter, og så finner du da den utendørs aktiviteter her. Så noe annet jeg har lyst til å vise dere det nye designet på planter. Så hvis du da for eksempel bare kjøper en random pakke her, og så går vi da ut og planter den her. Så da velger vi da Maria her, fordi hun andre simmen her dessverre en vampyr. Så hun kan dessverre brenne opp hvis vi lar henne gå ut. Men vi går hit, og så planter vi de plantene her, og så ser vi da på det nye designet. Så da velger vi da for eksempel da den spinaten her, bare drar vi den ut, og så kan vi for eksempel da ta ut en blomst, sånn at vi har litt forskjellig å se på her. Så hvis vi nå ser da på
den her, hvis jeg da bare tar pilen over, så ser du at nå har du en sånn egen bar, sånn at du da kan se hvordan utviklingen på planta er. For før så var det en sånn blomst med sånne der kronblader rundt. Det var veldig mye forvirring rundt hvordan de fungerte, så de har gjort det veldig mye enklere som de har gjort det nå. Så hvis vi da ser her da, så for eksempel den kryssomynteplanten, den da normal, men spinaten perfekt i kvalitet, så ser du også da forskjellen da i barn der. Så noe annet veldig stilig de har lagt til her, at du da kan gjøre research om plantene dine. Så hvis du da går og gjør det her, så vil du da få opp da notater i notatblokka di på telefonen. Så vi kan da prøve det her, og så ser vi hva som kommer opp i den notatblokka. Ja, det her var jo veldig flott da, det begynte å brenne i det jeg skulle vise det her. Hvor ellers enn i The Sims skjer sånne ting? Jeg håper noen større slokker her. Kom igjen nå. Flott, takk. Den brannen ble slokt. Men kan vi gå tilbake igjen hit og gjøre research på den planta der? Da får vi opp en notifikasjon her om at Tove har gjort research på drageplanta og oppdatert notatblokken. Vi kan åpne notatblokken med ikonraden øverst på telefonen. Så da går vi da inn på telefonen her nede, og så åpner vi da opp den notatblokka her. Så da ser vi at det gjort research på jordbær og dragefrukt her, så da trykker vi da først på jordbæra. Og da ser vi at den gjennomsnittlige høsteverdien på den 8 simoleoner. Og så kan vi da lese litt informasjon om den planta, og hvordan man kan pode den for å da få nye planter. Så hvis vi da for eksempel da går inn på dragfrukten her, så ser vi at den 250 millioner per stykk. Og så leser vi igjen informasjonen om den. Du kan også lese hvordan sjeldenheten på den planta Så hvis vi da ser da på den jordbæra jeg har her, så den da sjelden på nivå uvanlig, mens dragefrukta mi sjelden. Noe veldig smart jeg har lagt til at hvis du for eksempel trykker på utvikle, så trenger ikke simmen lenger å gå bort dit. Så du kan da bare trykke på plantene, og så utvikler det seg av seg selv. Så hvis vi da går ut i hagen til Tove her nå, så ser vi at her har det nå kommet masse planter i løpet av natta. Så hvis vi da klikker da på den ene her, så får du opp da nye valg. Også det kom i nye oppdateringer nå. Vi kan da høste alt, den har jo alltid vært der, men de har lagt til at du kan høste dragefrukter. Eller du kan selge alt, selge dragefrukter. Og det jeg synes var veldig genialt at jeg har lagt til den superselg her. Det betyr at du kan selge alt fra et stort område. Så i den anledningen her nå, så kan du da selge 170 dragefrukter og 50 druer. Den selger da alt fra et stort område, som sagt. Det du må huske på at for å få låst opp den funksjonen med superselg, så må du være minimum nivå 8 i hagarbeid. Noe annet de har lagt til i den oppdateringen her, at de har lagt til et ny belønning. Da går vi da under den belønningsbutikken her, og så blar vi oss til 5000 poeng. Da finner vi da tilbakestille eliksir, og du spør deg kanskje, hva betyr det? Det skal jeg forklare deg veldig kjapt nå. Det betyr at hvis du for eksempel har en sim, og så vil du endre trekket på den. Du kan gjøre det med Chaos Full Edit Mode, men det som vil skje da at det trekket vil fortsatt ligge og lure i bakgrunnen. Så endelig så har du da lagt til en sånn belønning, sånn at du da kan endre de trekkene som simmen den har, så vil ikke da den ligge og lure i bakgrunnen. For eksempel, så i Indis eventyr, så endret da trekket på Indi, fra å være ambisiøs, men allikevel så ligger da trekket og lurer i bakgrunnen, så Indy vil da bli anspent fordi hun ikke blir forfremmet. Et annet eksempel jo hvis du for eksempel har hatt en sim som kleptoman, men så vil du ikke at den simmen skal være kleptoman lenger, så fjerner du da i Chaos Full Edit Mode, men allikevel så stjeler simmen den. Det på grunn av at da ligger det trekket og lurer i bakgrunnen, men med den belønningen her så vil du da
fjerne det trekket totalt. Så det har vært en veldig etterlengta funksjon som de endelig har lagt til i spillet. Det siste som kom i den oppdateringen her, at de bare har gjort noen sånne små forandringer på designet i spillet. Du ser det kanskje ikke nå med det blotte øyet, men hvis du har vært veldig observant, så vil du da se at designet på den her har endret seg. Så det ikke noe sånn stor forandring der, men allikevel det en liten forandring. Så jeg håper at du liker det som teamet har lagt til i den oppdateringen her. Den var veldig stor, den var på 1,25 GB tror jeg det var. Og det jo da en forberedelse blant annet til da de fire årssider som kommer på fredag 22. juni. Jeg håper at du legger igjen en tommel opp hvis du liker at jeg legger ut sånne oversiktsvideoer på hva som nytt i oppdateringer. Legg gjerne igjen en kommentar under hvis du føler for det. Og har du ikke subscribet meg allerede, så gjør gjerne det. Men inntil videre da, så vil jeg bare takke meg, og så ses vi snart igjen. Ha det bra!